Get Fritz! Varsågod! Momenten ni kommer! Det er jo mange ideologier, mange religioner, mange kulturer som faktisk bruker en god del tid på å hedre det som var. Altså, jeg skal ikke nevne noe spesielt religion, men det er mange, altså, hva skal vi si, det er ofte det handler om det som skjedde for 1000 og 2000 og mange år siden. Sånn at jeg får lov til å hedre noe som er 100 år gammelt, det må være lov.